Se der, ja. Da vi direkte. Klokka mi 5. Jeg vet ikke hva klokka di men jeg sitter nå her da, og venter på at du skal komme tikkende inn på skjermen min. Jeg sitter og slapper av med en kopp kaffe. Det nok veldig glad i kaffe, så her og det det første mann inne, som jeg ser. Bare ser at det tikker inn tall, vet du, det står jo øverst og står det direkte, og så står det tall, og så får jeg se at du inne. Det så koselig at det flere som tar seg tid til å sette seg makelig til. Det der, ja. Marianne, godt å se deg. Godt å se navnet ditt, da. Jeg ser jo ikke deg, jeg ser jo bare bildet ditt, og så ser jeg kommentaren din. Koselig. Kjempekoselig. Ja, jeg ser det. Tallkurven stiger her på hvem som kommer og logger seg inn på. Koselig å se at det ene etter den andre kommer inn på. Jeg har plassert meg med kaffen da. Der, hei Per-Arne. Koselig at du inn på. Kikker. Jeg småprater som vanlig. Jeg pleier jo å si det hver gang, men jeg sier det likevel. Jeg småprater som vanlig på vei mens du logger deg på. Den ene etter den andre, så jeg prøver å være litt tålmodig da. Rett og slett. Så der jeg også glad i kaffe, ja. Ja, nå det Evergood, ja da. Der har vi Mari. Hei! Så koselig. Der kaffe jeg har fått meg skikkelig krus. Det står drøm, står det på kruset mitt. Det sånn skikkelig svær greie. Og så står det slipp drømmene fri og svev litt. Kanskje vi trenger det alle sammen. Der. Du har drikket kaffe siden du var 8 år gammel, ja. Kjære tid. Ja. Så tidlig begynte ikke jeg med kaffe. Ikke så vidt jeg vet i hvert fall. Så jeg måtte lære meg det når jeg ble 10-åring. Så ja da, slipp drømmene fri og svev litt, står det på koppen min. Jeg pleier å si noe helt annet. Jeg skulle egentlig hatt en kopp med det, tror jeg. Så det noen som føler designetrangen. Det drøm så store drømmer at Gud får plass. Er et sånt uttrykk som jeg har bært med meg i en del år. Drøm så store drømmer at Gud faktisk får plass. Det er noe der, altså. Skikkelig. Hvis du har kikket på plakaten min i dag, så har du sett at jeg har valgt noen bilder. Jeg har valgt noen bilder, og teksten min er at jeg tenkte jeg skulle provosere litt, sier jeg. Det gjør jeg ved stort sett. Hei, Gunn! Provosere, det gjør jeg ved støtt og stadig. Jeg tramper tydeligvis i blomsterbeddet til en del mennesker. Og det er ja, til enkeltes glede og andres irritasjon, så gjør jeg det. Men jeg gjør det ikke med vilje, da. Men jeg har veldig sterke meninger om ting. Jeg har det, jeg må si. Men jeg er ikke sein om å bøye meg heller, da, hvis jeg tar feil. Jeg har i hvert fall blitt bedre på å bøye meg når jeg tar feil. Men å være sta kan være en positiv ting, når det faktisk er noe det er nødvendig å være sta for, da. Og jeg har skrivet på den, ikke sant? Tenkte å provosere litt, og så er det lov da, tror jeg. Er det lov å provosere? Er det lov? Så jeg har lyst til å kikke litt på de tingene her, sånn. Så jeg, da begynner de fleste å ha tikket seg inn, sånn, cirka. Drømmer om å kjøpe campingvogn, ja. Ja, det tror jeg er litt vanskelig nå, for nå tror jeg det er så mange som... Hei, Britt. Det er veldig mange som kjøper campingvogn for tida. Så jeg tror nok det. Fram med den gode gamle sparegrisen. Rett og slett. Og jeg tror ikke det kommer ramlende i fanget vårt. Nå med det første. Så på plakaten til i dag så har jeg da så brukt noen sterke farver. Jeg ser til sides her fordi at jeg ser på den andre skjermen min hva det er jeg har skrivet. Hei Iris! Jeg har valgt et svart-hvitt bilde med noen veldig knallsterke gummistøvelfarver. Jeg har valgt et bilde av meg, som egentlig ikke er noe bra bilde i det hele tatt. Og jeg har valgt faktisk bilde av en tatovering. Og kanskje du allerede ble provosert når du så den, det vet ikke jeg. Jeg skal ikke snakke om tatoveringer. Men jeg tenker,
det lov å bryte noen regler? Må vi være mainstream alltid? Det lov å bryte noen regler? Det det jeg liksom egentlig... Så jeg vel i det humøret i dag da. I det humøret. Så hvis du ikke synes det noe interessant emne i det hele tatt, så både bare logge og finne på noe annet, gjør noe annet i det hele tatt. Fordi at jeg har lyst til å snakke litt om det å bryte regler i dag. Jesus, han var og er den samme. Og når Jesus gikk rundt på vår lille planet Tellus, så brøt han stort sett alle reglene som eksisterte på hans tid. Og det verste han visste var rett og slett regelryttere, og med en hel haug med bud og krav og ting som holdt folk borte ifra Gud. Og når du ser på lille, milde, søte Jesus, så ser du det at han var ikke så mild, altså. Allikevel, han brøt så mange regler samtidig som han holdt seg innenfor regelverket. Og det, hva mener jeg med det? Ja, hvordan skal jeg på en måte få lagt dette fram, så ikke på en måte du får det på en sånn måte at du har lov til å gjøre absolutt alt? Det står noe om at du har lov til å gjøre alt, men ikke alt ganger, ikke sant? I denne virustida så har jeg vært sånn her, alle sier nei, det ikke lov, og det ikke lov, og det ikke lov, og det ikke lov. Og det jo klart at det veldig mye som vi kan si, det ikke lov, men er det forbud eller påbud? Er det sånn at du kan havne i fengsel? Er det sånn at du blir arrestert? Eller ser vi på alle begrensninger og bare går og gjemmer oss i en krok? Eller ser vi på muligheter? Hvilke muligheter har vi egentlig til å gjøre det vi faktisk gjør best? Det å være medmennesker som elsker folk, som liker å være frie og glade og levende, så tenk på. Har vi lov til å bryte reglene? Hvilken regler? Hvem synes regler? Det betyr ikke at jeg skal ha deg til å fly ut og gjøre alt mulig gærent nå. Ikke si at Solfrid sa at jeg hadde lov. Ikke kom med den der. Men jeg har lyst til å kikke litt på Jesus da, egentlig. Det er så mange av historiene i evangeliet som viser at Jesus gikk tvert og tvers imot absolutt alt som var normalt der. Det var noe som heter loven, ikke sant? Vi kjenner loven, Moseloven, og så var det menneskebud. Og hva er forskjell da? Hva er forskjell? Hvilken bud er det egentlig Gud har gitt oss? Og hvilken er det vi mennesker har laget selv? Alt det der, skal ikke, må ikke, ta ikke, røre ikke, spise ikke, altså alt dette her, er det menneskebud, eller er det Guds bud? Du hører sikkert at jeg er litt sånn ivrig, for jeg kjenner meg litt sånn provosert. Jeg kjenner meg provosert av alle som nå sitter og skjelver og bare, det er farlig det. Jeg kjenner det er, så tenker jeg, ja, nå kommer evangelisten ut. Nei, Solfrid kommer ut. Jeg klarer ikke det her med at vi skal sitte i en boks og bare tenke på hva er lov, hva er lov. Jeg mener ikke vi skal bryte loven, men hva er det egentlig som er sagt? Hva er det egentlig som er lov, og hva er det som ikke er lov? Ja. Så, ikke sant, Jesus. En gang som Jesus, da satt han hjemme i sitt eget hus. Tenk det, han var hjemme i sitt eget hus. Og det var så mange folk der, at det var umulig for noen å komme inn. Om de var invitert eller ikke, det vet jeg ikke. Men det var masse fariseere og skriftlærde, og det var så mye folk at det var helt umulig å komme inn, og folk nesten hang inn vinduene. Så de okkuperte jo nærmest hjemmet til Jesus. Og mens han der sånn, så... takk. Ja, ok, jeg bare så en kommentar her, skjønner du. Men, ok, så ikke sant? Jesus var hjemme hos seg selv, i sitt eget private hjem. Der. Og da var det stappet fullt av folk som antageligvis hadde lyst til å diskutere og argumentere og debattere. Jeg tror ikke de kom for å høre han bare for at de syntes han var så fantastisk. Jeg tror de prøvde bare å få stoppet truten på han innimellom og finne noe feilsøking, ikke sant? Og så plutselig så er det noen altså da som bryter reglene. Og der har du en episode, ikke sant, som jeg bare...
jeg ser det for meg, for når jeg leser Bibel, så snurrer jeg film. Jeg ser for meg de tingene som skjer. Så ikke sant? Her har du Jesus, han inne i sitt eget hus. Huset stappfullt av folk som sitter og hører på. Jesus underviser, og så videre sånn. Og mens han sitter der sånn, så det noe som skjer på utsida. Jo, det fire gærne folk som har dratt med seg en av sine venner som har et kjempeproblem. Altså det et veldig stort problem. Denne personen nemlig lam. Kan ikke bevege seg selv. Disse fire gærne vennene, de har finnet ut, nei, vi skal ha kameraten vår til Jesus, så denne personen kan få hjelp. Sant? Og de prøver jo da på den fine måten. Unnskyld, kan vi få lov å komme frem? Unnskyld, ikke sant? Ja, nei, ingen vil slippe dem frem. Så gjør de noe som helt uhørt. De tar, altså, de ser muligheter i stedet for begrensninger. De ser ikke på den folkemengden som står i veien. De ser ikke på det at døra blokkert og vinduene blokkert. De løfter blikket og ser etter muligheter, og dette står om i Bibelen. Så det, jeg tenker, ja, muligheter. Hvilke muligheter har vi? Vi fire stykk. Vi har en som trenger hjelp av Jesus. Ok, da klatrer vi opp på taket. Og så firer vi da denne vennen vår ned gjennom taket. Først så må vi selvfølgelig ødelegge taket. Det lov? Er det lov å ødelegge tak for å nå Jesus? Jeg har ingen anelse om det egentlig lov, men allikevel. Hei mamma, jeg ser du har kommet inn på. Hei mamsen ser på, står det. Ja. Men det lov? Jeg vet ikke, jeg tror ikke du skal ødelegge ting. Men allikevel, altså disse vennene var så gærne at de faktisk de brøt en del sånne hva du har lov til og ikke lov til. Så de lager da høl i taket. Og noen sier, ja, det var et hull der. Ja, men det var ikke stort nok til å få ned, så de måtte jo i hvert fall få det hullet mye større da. Og så fyrer de da kameraten sin ned gjennom huset som Jesus sitter i, og ned foran Jesus. Og når denne lamme mannen da kommer foran Jesus, så alle disse her pedimetrene, disse skriftlærde, disse her bade med masse menneskebud og alt mulig rart, de ser på Jesus, åh, hva gjør han da? Åh, hva skal han gjøre nå? Skal han gjøre det rett foran oss nå? Skal han liksom prøve å leke noe helt eller noe sånn rett foran oss? Og så, ikke sant, så kommer, og så sier Jesus noe så utrolig provoserende for så mange. Han sier rett og slett at denne mannen på båret tilgitt. Tilgitt! Og de blir jo så provosert. Hvordan i all verden, sa han, det jo ingen som kan tilgi synder utenom Gud. Jesus brøyt. Altså, han brøyt normen av hva som var normalt. Jeg kjenner liksom, på den Jesus jeg kjenner, han bryr seg ikke noe om våre bud og lover og regler om hva som mulig og ikke mulig. Han bryr seg ikke noe om det. Jesus, han er så glad i mennesker at han bryr seg ikke noe om hva vi har bestemt av hva som lov og ikke lov. Blir du provosert? Vi bør la oss provosere. Vi bør la oss provosere til å reagere og til å faktisk agere på hva Bibelen forteller oss om hva som mulig og umulig, og hvordan mennesker stort sett prøver å stå i veien for oss i forhold til hva som mulig. Ja da, og denne mannen da, han blir jo da helbreda, og tar båra si og tusler ut derifra. Og det jo helt enormt, og disse fariserende skriftlærere, de var jo svakke sånn der, åh, så fantastisk! Neida, det var jo ikke, de hadde jo ikke riktig reaksjon i det hele tatt, men Jesus gjorde det likevel. Ja, jeg ivrig i dag. I dag jeg ivrig. Jeg det. Jeg kan ikke noe for det, og det bare sånn. Jeg bare kjenner. Hvorfor vi så opptatt av hva som lov og ikke lov av menneskelige bud? Ja, og det betyr selvfølgelig, altså hvis vi det står i Bibelen, så står det at vi underlagt myndighetene, altså vi autoriteter og så videre. Men hvis de går på tvers av det Bibelen sier, så har vi faktisk, da må vi snakke med Jesus, og så må vi bare høre med han, ok, hvis han legger ned hjertet vårt, at vi faktisk skal gå litt utenfor det mennesker bestemmer, så må vi faktisk gjøre det. Ja, men tenk, oh, det farlig det. Flåklypa, det farlig det. Ja, kanskje det farlig. Å gå ut av komfortzonen. Kanskje det.
Kanskje det farlig. Ja, det kan hende det. Men allikevel, jeg har ikke lyst til å leve et liv begrenset. Har du lyst til å leve et liv som begrenset? Det jo, for det første det kjedelig. For det andre så det utrolig frustrerende. For det tredje så det deprimerende. Altså vi spiser og vi tygger jo så mye antidepressiva rundt forbi i alle slags kretser nå. Fordi at vi klarer ikke å håndtere livet. Det står det at til frihet har Kristus frigjort oss. Altså, la ingen legge åk på dere. La ingen holde dere nede. Hvis du virkelig tror på det som står i Bibelen, ja, men begynn å leve det da. Ja, jeg håper du holder deg langt unna høytaleren, for nå kjenner jeg at jeg blir litt høyrøstet her. Sent, som jeg sa, koppen min, på den så står det drøm, står det med utropstegn. Ikke sant? Slipp drømmene fri og svev litt. Gjør det da. Gjør det du drømmer. Ikke bare gå der og drøm og ha romantiske drømmer om alt du skal og ikke skal gjøre. Ja, men se og gjør det da. Du vet jo ikke, etter liksom i denne tida, vi vet jo ikke om vi har morgendagen. Det jo, er det litt galskap? Jeg tror, er det Paulus som sier, jeg håper du tåler litt galskap av meg. Noen ganger så har jeg bare lyst til å filleriste, kanskje meg selv, på hvor lett jeg lar meg bare lulle inn i, ja, men kan ikke det, og kan ikke det, og kan ikke det, og sånn, i stedet for, hva mulig? Et annet sted i Bibelen, så står det faktisk hvor Jesus han havner i en situasjon. Og den situasjonen jo ganske dramatisk. Og denne situasjonen så det jo det at det mye som skjer rundt, og det mye folk som i byen og i det hele tatt. Og mange av disse her som ja, skriftlærde, farisere, rabbier og så videre, sånn, de jo samlet på et sted. Og der jo Jesus da, for han lærte jo disiplene sine og så videre, så han jo der. Og det som skjer mens han da sitter der helt uten, liksom, han gjør jo ikke noe annet det han skal gjøre, han underviser og så videre. Så kommer det, så plutselig et rabalder, og så kommer da altså noen av disse presteskap og skriftlærere kommer drassende med en dame, og slenger han ned foran Jesu føtter, og hun har jo bare på seg så vidt hun har noe klær i det hele tatt, og hun jo rett og slett, for å si det sånn, hun har dratt rett ut av senga. Rett ut av sengehalmen. Og hun har tatt på fersk gjerning i at hun har vært sammen med en fyr hun tydeligvis ikke skulle være sammen med. Da. Og de der med en gang og skal provosere Jesus. Og så sier de, og se, nå Jesus. Se hva vi fant. Vi fant noen som har gjort noe gærent. Og de legger ut i det vide og breie, vet du hvor forferdelig det Loven sier at hun skal steines. Ja, hun skal steines. Loven sier det. Buda sier det. Hva sier du, Jesus? Og da står det så utrolig fint. Så står det at Jesus, det står ikke at han svarte dem noen ting med en gang. Det står at han bøyde seg rolig ned, og så skrev han noe i sanda. Og det jo en lang utlegning, bare det. Men han skrev noe i sanda, og så ser han opp, og så ser han på alle de der som står rundt der med steiner i hendene og klare til å bare gjøre det som loven sa, som budet sa. Loven sier du skal steines. Så ser Jesus på dem, og så sier han, den som uten synd, vær så god. Kast den første stein da. Og da tenker jeg, det lov? Det lov å svare på en sånn måte? Burde han ikke krype og sagt, ja, det sant, det loven sier, ja, det jo helt sant. Ja, ok da, liksom. Men du skjønner det at han hadde satt seg nok inn i det, og han hørte fra far i himlen, og han var ikke en som bare dilta etter som alle sa, så han lyttet til hva den hellige ånd sa til han, og så sa han det. Og så sier han det utrolige, utrolige verset. Den som uten synd, kast den første stein. Og det vi ser det at alle som en slapp steinene sine og rygga sakte, men sikkert bort derifra. Og vet du hva? Det står det at alle forlot han. Alle, inkludert disiplene.
Disiplene var til stede, men du, verden, hvor ble de av da? Og så Jesus alene med denne dama? Jeg vet ikke. Er det lov? Er det lov å være en mann alene med en halvnaken dame på et torv? Jeg bare spør, liksom. Du kan jo se bildene selv, men jeg har ikke tenkt det egentlig. Men Jesus, men det er Jesus, ikke sant? Han som jeg tror på. Han som er mitt forbilde. Han som har flyttet inn i hjertet mitt. Han som ikke gir seg for våre tanker og meninger. Han som faktisk har mye høyere tanker og meninger enn noe jeg kan forstå på noe som helst vis. Han ser dama i øya. Det er vel antageligvis første gang på, som hun noensinne har sett et rent blikk som ser ned på. Antageligvis er hvor fester du blikket hen når du ser en dame på det viset der? Jo, han festet blikket der hvor det hørte hjemme. Hun så bare renhet. Bare renhet og ingen fordømmelse. Ikke en eneste pekefinger, ikke noen moralpreken, ingen verdens ting. Selvfølgelig hadde han gjort noe hun ikke skulle. Det var ikke det. Det var ikke det at han sa ja, nei, men det er helt i orden. Men hun var blitt tatt på fersk gjerning og så videre sånn. Men jeg tror heller det var de der som sto med steiner i handa som ble tatt på fersk gjerning. På fersk gjerning i å være fordømmende og dømme mennesker. Og til å faktisk gå Jesus rett opp i ansiktet og påstå at han ikke hadde noe sjans da, til å gjøre noe. Altså, det var, skulle egentlig være en umulig situasjon for han til å handle i. Så jeg tror det var de som ble tatt på fersk gjerning. I hvert fall, så når hun ser inn i øya på ham, og han ser på henne, så sier han, kvinne, har ingen fordømt deg? Litt av et spørsmål. Men det var jo ingen igjen. Det var jo ingen igjen til å fordømme. Og helt alene, ansikt til ansikt med Jesus, så får han høre, heller ikke jeg fordømmer deg. Og så sier han også da, jeg mener det er der han sier, men ha det ikke foran meg. Gå bort og synd ikke mer. Jesus brøt loven. Eller han brøt ikke Moseloven, men han brøt den menneskelige, de menneskelige buda. Alt det som er tredd nedover øra på folk av menneskebud. Jesus var så rasende på menneskebud av at de hadde lagt tunge byrder på folka, sånn at de ikke... Altså, de hadde jo ikke, det, ingenting var bra nok. Se for eksempel, hvis man skulle få bli tilgitt eller få syndens forlatelse, så måtte man gå til tempelet. Men altså, de som virkelig trengte syndens forlatelse, de som trengte tilgivelse, de var jo ikke velkommen i tempelet. Hvis du for eksempel, hvis du var blind, døv, stum, for noen form for lam, hadde noe som helst skade på kroppen din, en vissen hånd, hva som helst, så fikk du ikke lov å komme inn i tempelet. For den type mennesker, det var faktisk ikke lov at de kom inn i tempelet etter de bud og regler som var på den tida. Så hvordan skulle de få syndene sine tilgitt da? Jesus, han sprengte alle begrensninger, han gikk ut av tempelet, og så var han der hvor folk var, og så kom han til dem med tilgivelse og med nåde. Hvis du var en prostituert, du fikk ikke lov å komme inn i tempelet. Hvis du var en toller, du fikk ikke lov å komme inn i tempelet. De som virkelig da hadde trengt å komme inn der, rett inn da for nådens trone, inn på nådestolen, inn der i det aller helligste, der de som virkelig hadde trengt, de fikk ikke lov. Det var bare de som hadde penger, de som hadde de rette kontaktene, de som hadde... Hvem er vi som nekter mennesker å få komme til Jesus? Hvem er vi som stiller oss i veien og sier du er bra nok, du er ikke bra nok, du er bra nok, du er ikke bra nok? Ja, jeg vet at det finnes visse typer synd, og det betyr jo ikke det at alt er lov. Jeg er ikke der, jeg er ikke sånn her en nådeforkynner som mener alt er lov. Men det jeg mener, er det at hvis du begynner å se på Jesus, han bryr seg ikke noe om menneskebud. Han bryr seg ikke noe om alle lover og regler og ting som vi har lagt oss til. Så som før i tida i pinsebevegelsen, så var det jo ikke lov å bruke, det var jo ikke lov å bruke plekter. Det var jo ikke lov å bruke
Saks på søndag, alt mulig rart. Hva var det for noe? Det var jo menneskebud. Det var, hvor fant de det I Bibelen, liksom? Det var så mye som, var, som ikke var lov. Jeg husker det var en som sa til meg der til Solfrid, du har jo ikke lov å bruke neglelakk. Og så sa jeg, men ok, så det jo greit nok. Men jeg ikke det at jeg bruker så mye av det, da, men jeg var redd at jeg hadde ikke lov til det. Da. Se, hvor står det I Bibelen? Jo, det står I Bibelen, sa jeg. Ja, men si, men hvor står det hen da? Nei, det står I Bibelen. Ja, men kan du være så snill og vise meg det? For hvis det virkelig står der, så skal jeg selvfølgelig bøye meg for det. Det eneste du kunne si var det at det står I Bibelen. Og vi visste ikke hvor, og visste ikke på hvilken måte. Og det var hennes oppfatning, det var det hun var blitt opplært I, det var det hun hadde tenkt. Men det står jo ikke noe sted I Bibelen at du ikke får lov å bruke neglelakk. Og hvis du bruker det, eller hvis du ikke bruker det, eller hvis du har noen meninger om det, så helt, helt greit for meg. Men det står ikke noe sted I Bibelen, det står noe om å pynte seg. Men likevel så ser du liksom om damene I Bibelen som virkelig pynta seg. Og du ser for eksempel altså, dronning Esther og Deborah og alle disse her I Gamle Testamentet, da var det I hvert fall lov. Så kan du se om du pynter deg eller ikke pynter deg. Hva har det med saken å gjøre hvis ikke hjertet ditt I orden? Ja. Jeg snakker I dag om det å bryte noen regler. Jeg har lyst til å provosere deg litt til å gå og sjekke selv. Står det I Bibelen alt det som vi tror ikke lov? Står det virkelig sånn? Det virkelig det Gud har snakket om? Jeg driver og studerer Abrahams tro for tida, og ikke det at jeg skjønner så mye av det enda. Men jeg vet at Abraham, han trodde Gud, og det ble regnet han til rettferdighet. Og så, 430 år etterpå, så kommer loven med buda. Og det betyr jo ikke at loven for loven god. Men loven noe som mennesker ba om selv. De sa det klart og tydelig, så at gi oss noen regler da. Så vi vet hva vi skal følge. Vi klarer det så fint vi. Og så Gud ga dem bønnesvar, vet du, han ga dem noen regler han. Og med de reglene, så var det står at loven god. Fordi at loven den viser oss at vi klarer oss ikke uten en frelser. Vi klarer ikke å være gode nok og bra nok. Vi er avhengig av Guds nåde hele gjengen. Og så det når Jesus flytter inn, så han hellig. Fader, sønn og hellig ånd. Hellig ånd, helliggjør. Du ikke hellig, så du kan ikke helliggjøre deg selv. Og du ikke hellig nok til å helliggjøre noen andre heller. Ytre ting og tang kan ikke gjøre deg hellig. Det kun hellig ånd som kan helliggjøre deg. Og når Jesus flytter inn på innsida, så han faktisk, han blitt vår helliggjørelse, står det. Han vår rettferdighet. Og når du tror på det, så endres det noe på innsida. Jesus han flytter inn i hjerte og sinn og tanker når du inviterer han inn, og så begynner han å bryte noen regler. Han begynner å gjøre det som umulig for mennesket. Han gjør det som umulig, og det som umulig for mennesket, det å bli bra nok for Gud. Men det Jesus som gjør det når han flytter inn. Så begynner han å rydde opp og ommøblere. Og Jesus han hellig, og Gud hellig. Og Hellig Ånd selvfølgelig hellig. Og når vi sammen med han, så det jo han som sørger for at vi blir bra nok for å kunne komme til Gud akkurat sånn som vi Jeg gjør jo feil hele tiden. Det sånn, ja, jeg jo ikke så. Jeg har tenkt på, jeg en stor synder, en liten synder? Hva har det med saken å gjøre? Ingenting jeg gjør eller ikke gjør kan forandre mitt, på en måte gjøre meg til noe bedre menneske. Det bare Jesus det. Når han kom på innsida, så lyser han opp I alle disse mørke krokene, og så endrer han ting. Og så blir det sånn at fordi jeg elsker han så høyt, så ønsker ikke jeg å gjøre ting som endrer forholdet mitt mellom meg og han. Da. Og det jo ikke sånn at han stikker av hvis jeg gjør noe gærent, men det jo jeg som stikker av. Adam og Eva, helt I begynnelsen I Edens hage, Adam og Eva, der var det sånn at når de hadde gjort noe altså, gærent, da, når de hadde syndet, så fløy de og gjemte seg. Og det jo det du får lyst til. Du får jo lyst til å gjemme deg når du gjør noe gærent. Det jo ikke Gud som liksom gjemmer seg for deg. Nei, du får lyst til å gjemme deg, og det derfor Gud hater synd. Fordi at det gjør at vi
Vi kommer på avstand ifra Gud. Vi gjemmer oss. For vi vet i hjertet vårt at vi har gjort noe vi ikke skulle gjøre. Vi vet det inni oss. Og da er det vår samvittighet og det som er på innen. Vi er jo født av Gud. Vi er jo, Gud har jo skapt oss. Vi er jo hans skaperverk, ikke sant? Så det er jo klart at det som Gud har skapt, det ønsker å være sammen med Gud til enhver tid. Og så har vi dette menneskelige i oss, som gjør at vi trekker oss unna når vi gjør ting som vi kjenner ikke er bra, sant? Men når Adam og Eva gjemte seg, hva var det som skjedde da? Jo, Gud kom personlig. Når synda var kommet inn i Edens hage, så kom Gud allikevel. Og så roper han, og så sier han, Adam, hvor er du? Og tenkte, altså, tror ikke Gud visste hvor han var, han? Han ville jo at Adam skulle svare. Og så sier han liksom, det ja, jeg gjemte meg og greier, og så videre, sånn. Og det er sånn, synd gjør at vi gjemmer oss for Gud. Og hva er synd da? Ja, hva er synd? Ja, det er kanskje mange som mener det er synd, og det er synd, og det er synd, og det er synd. Men det er en hellig ånds oppgave å overbevise om synd. Det er ikke min oppgave å overbevise deg om hva som er synd. Jeg kan preke og kan fortelle deg hva som står i Bibelen. Og det kommer jeg til å fortsette til jeg blir blå i ansiktet. I hvert fall utifra det jeg ser og ikke ser. Men allikevel så er jeg sånn, Jesus bryter reglene. Menneskeregler bryter han. Og det er sånn, når jeg da snakket om hvordan disse folka da brøt seg inn i huset hans, og fyret ned denne lamme mannen, og Jesus sa at han tilgir, og fikk jo da kjempeprotester av disse som var skriftlærde på det. Og så har du, ikke sant, Jesus han... Når han da, kvinnen som ble grepet i ekteskapsbrudd, da, som det heter. Og så har du, ikke sant, med Lazarus da. Lazarus, han gjør det som ikke, altså, Lazarus, han, det er ikke Lazarus. Lazarus, han var jo død, sant? Ja, da er vi, det er menneskelige regler. Lazarus, han var død. Og Jesus får beskjed om det, ikke sant, at Lazarus er død. Så Jesus, han venter med å komme. Alle mener, ja, men du må jo komme. Nei, han venter med å komme. Og så kommer han etter at alt er umulig. Absolutt alt er umulig. Lazarus har jo vært død så lenge at han har begynt å stinke, sier han. Og så kommer de da. Ja, hvis du hadde vært her, Jesus, da hadde ikke dette skjedd. Hvis du hadde vært her, og så videre, sa han. Men Jesus, han bryr seg ikke noe om hva vi sier der heller. For når han kommer, så bryter han til og med dødens makt. Er det lov da? Naturloven forteller oss at er du død, så er du død. Nei, når Jesus kom på banen, så bryter han reglene. Har jeg provosert deg litt? Jeg håper at jeg kan provosere deg nok til å lese Bibelen, og lese hva det står, og faktisk begynne å tro på det som står der. Og ikke bare tenke det at nei, liksom, begrensninger. Jeg har for mye tro, jeg har for lite tro. Jeg har for mye synd, jeg har for lite synd. Altså, hvor står det? Alle de som kom til Jesus fikk hjelp. Alle de som henvender seg til Jesus får lov til å oppleve at han endrer livet. Du kan være så død som en sild. Allikevel så får du, Jesus bryter den regelen også. Det hjelper ikke om du kjenner deg helt død på innsida. Jesus kommer med livet allikevel. Våre tanker og meninger om hvordan Gud er, våre tanker og meninger om kirke, om menighet. Jeg lurer på om Jesus hadde vært velkommen på noen av de møtene som vi har noen ganger. Provoserer jeg det nå? Hjelpes. Ja, dette kan jeg risikere å få bråk for. Men jeg må si at den Jesus jeg kjenner, han går forbi alle mine meninger og tanker og oppfatninger av ting. Og så sier han, jeg elsker deg likevel, ja. Og jeg sier, ja, men kjære venner, jeg har gjort så mye gærent, jeg har gjort så mye. Ja, og så. Han bryr seg ikke om
at kanskje noen sier at nei, du ikke god nok for den menigheten, du ikke god nok for, for de folka, du ikke god nok for, for, du kan liksom ikke gå inn der, du kan ikke være det. Han bryr seg ikke om det, han, for han kommer bare rett opp i ansiktet vårt, og så sier han at jeg vil ha deg, ja. Det er deg jeg har valgt, du er min, og jeg vil ha deg. Se, i begge mine hender så har jeg tegnet deg. Du er den jeg er bryr meg om, det er deg jeg dør for, det er deg jeg har utvalgt. Ja, men jeg er ikke bra nok. Ja, og så, når Jesus har håndplukket deg og meg, så er vi bra nok. Og så får Jesus komme på innsida. Og så må Jesus få lov til å rydde opp i alt dette rotet vi roter med. Vi er så opptatt av at vi skal liksom realisere våre drømmer og vår vilje og vår alt mulig greier. Og vi skal liksom, vi er så opptatt av alt vi, at vi holder på med. Det handler da vel ikke om oss og våre behov. Hvis du er en leder for eksempel, din oppgave er å lede. Og din oppgave er å være et tjenende lederskap. Å tjene andre mennesker. Ikke bare sånn, nei, men jeg og meg og ditt og datt. Bryt noen regler. Og slutt å følge strømmen på sånn som verden er i dag. Med det at alle i verden bare følger med. Altså det er... altså, damer det er jo alltid fra botox og jeg vet ikke alt mulig. Ja, helt topp det, men ikke følg strømmen da. Nå skal liksom alle skal det og alle skal det. Nå skal alle bryte reglene, så da skal du følge den strømmen. Eller så skal alle være veldig flinke og snille og søte og ha en snill pikesyndrom. Skal vi følge den? Kan du ikke følge Jesus da? Gå inn i Bibelen og så studer hvordan Jesus var. Han elsket alle. Han løftet opp alle. Og når de ropte uren, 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 så gikk han rett bort, og så ga han en klem til dem allikevel, og så helbredde han dem i den samme slengen. De besatte fra gravhulene. De hadde sikkert gjort ekstremt mye gærent. De hadde sikkert vært borte i det okkult, og hadde sikkert gjort masse gærent for å havne i det at de var så besatte. Mens Jesus, han bare satte dem fri. Og så fikk de lov å være sammen med han. Jesus er nok så mye mer enn det vi tør å tro at han er. Jesus er ikke bud og regler og religiøsitet. Jesus er ikke et kjerkebygg. Jesus er ikke det. Han er svært så levende. Og han ønsker å nå ut til hver og en. Han har lyst til at du og jeg skal gjøre det som er umulig for oss. Og gjøre det som Bibelen sier er mulig. Han ønsker at vi skal gå ut og det står helbred syke. Kast ut demoner. Vekk opp døde. Lurer du på hva som er kallet ditt? Har jeg provosert deg nå? Hva er kallet ditt? Hva er kallet mitt? Så hellig, hva er kallet mitt? Ja, der har du det. Helbred syke. Kast ut demoner. Vekk opp døde. Det sier Bibelen. Og for intet har dere fått det, og for intet skal dere gi det. Det sier nå. Kanskje vi kan begynne å lese den Bibelen som det står? Lese som det står. Ja, jeg er nok skikkelig ivrig på en søndags ettermiddag. Men dette brenner i meg. Jeg ser alt for mange mennesker som blir holdt nede av menneskebud. Menneskelige regler. Hva du har lov til. Vi har ikke slik kutyme her, var det en som sa at så en gang når det var i en eller annen menighet. Vi har ikke slik kutyme her, Solfrid. Første måten å forklare for meg hva kutyme var da. Men i det hele tatt, vi har ikke slik kutyme her. Hva slags kutyme? Jeg hadde ikke akkurat gjort så veldig mye gærent. Jeg kan ikke tro at jeg hadde gjort, jeg kan ikke huske at jeg hadde gjort noe gærent i hvert fall. Men jeg husker det, vi hadde evangeliesenteret skulle komme på besøk, var et sted jeg var. Åh, det var så herlig, alle disse folka fra evangeliesenteret. Åh, levende, vet du. Og det, og, vet du, med tobakspakka i baklomma, eller snusen, eller hva det var for noe, ikke sant? Og det var akkurat kommet de fra gata, og bare herlig, glad mennesker, som kom da med slitte olabukser og i det hele tatt. Og så de hadde jo ikke enda liksom fått slutta med dette med røyken og alt dette. Så de sto jo på utsida da, og tok en røyk, og i det hele tatt. Og så kom det noen sånne pedimetre. Jeg blir provosert. Med snurpemunn og knute i nakken, holdt jeg på å si. De hadde jo ikke det, men det kunne fort ha hatt det. Og bare med pekefinger, og med klar beskjed om at sånne ting holder vi ikke på med når vi er ved Guds hus. I stedet kunne de ikke bare sagt det at
vet du hva, at det, det har vært veldig fint om du kunne bare flytte deg litt til siden her, sånn, fordi, at det, fordi de stod rett ved døra. Kunne ikke at jeg, vet, jeg så glad for å ha dere her. Det så bra, så flott at dere frelst. I stedet for å være så snerpete. Disse tingene de forsvinner underveis allikevel. Jeg var en av dem som sto på utsiden av menighetslokalet og dampa og røyka. Og ja, det forsvant til slutt. Det forsvant. Ikke på grunn av at noen hadde en pekefinger opp i nesa på meg, men fordi at det var Guds ånd som virka i meg. Jesus i meg ville at jeg skulle slippe å være avhengig av sånne ting. Så ergo så løste han meg fra det. Jeg tenker bare nå, nå skal jeg, kjære venn, jeg vet ikke hvor mye klokka er en gang, men jeg tenker, ja, hei, hei, venn. Jeg ser det er flere som har kommentert, men jeg kjente det at jeg, nå gikk jeg helt av på et spor her. Jeg sa på plakaten at jeg skulle provosere. Jeg håper du har blitt litt provosert til å lese denne Bibelen som det står. Ikke som alle andre har lært deg i årevis oppimellom, som du har lært av menneskelige måter å tenke på ting på. Jesus er fullt ut i stand til å hjelpe hver og en til å forvandle det som må forvandles i den takta som han har satt det. Jesus er i stand til det. Kan vi ikke la han få lov å gjøre det da, for han er bedre på det enn oss. Mye bedre på det enn oss. Jeg tror ikke det at jeg noensinne kommer til å bli, hva heter det for noe? Sturein? Tann? Jeg tror ikke det. Fordi når jeg leser Bibelen, så provoserer det meg skikkelig. Sånn at jeg tenker, det provoserer meg til at jeg bare, jeg trekkes imot. At vet du hva, det er ikke greit hvis noen blir holdt nede. Det er ikke greit når noen blir baksnakket. Det er ikke greit med kritisering. Det er ikke greit å skjelle ut folk. Det er ikke greit, det er ikke, ingenting av dette er greit. Vi skal, vi får lov til å elske hverandre. Og det, vi trenger litt mer kjærlighet i denne verden. Jeg tror det at hvis folk virkelig ble tatt vare på, i stedet for å bli steinet til enhver tid, så tror jeg faktisk det at de kanskje hadde kommet seg på beina mye fortere enn på noe som helst annet vis. Ja. Nei, jeg må prøve å gå ned for landing her på et eller annet vis. Jeg har ingen anelse hvordan jeg skal klare det. Evangeliene forteller om en Jesus som brøt alle normer som var laget av mennesker. Bibelen den har en del, ja, om du vil bruke regler da. Det er konsekvenser av valg vi tar. Det er klart det at hvis jeg hadde insistert på å dytte i meg et eller annet som var skadelig for kroppen min i år etter år, så er det klart at de konsekvensene, de vil jeg jo merke. Og det er jo klart det at hvis jeg velger å bryte sin norsk lov, så må jeg jo bures inne. Altså ting har konsekvenser, det er klart. Og så for eksempel Bibelen sier at det er en regelbok for å holde folk nede. Ja, du kan si det om boka til når du skal ABC til førekort også da. At nei, jeg liker ikke den, jeg har ikke lyst til å følge regler og bud, jeg. Nei, jeg har ikke det. Nei, absolutt ikke. Jeg kan ikke fordra regler og bud. Så jeg har tenkt jeg har lyst til å rygge de neste mila, og så har jeg lyst til å kjøre på den andre siden av veien, og jeg bryr meg ikke noe om de andre, for det går ikke. Det er jo klart, vi må jo ha noen regler i samfunnet. Det må vi jo ha. Og i Bibelen også er det jo at det er noen åndelige regler her. Det er jo klart det at Bibelen sier at vi skal ta vare på hverandre. Vi skal tale vel om hverandre. Vi skal løfte hverandre. Vi skal be for hverandre. Vi skal, det står å bære hverandre faktisk. Når det er noen som er svake, så skal vi som er sterke, eller motsatt. Altså, det er ikke alltid at jeg er sterk, og jeg skulle ønske noen kunne bære litt på meg innimellom, gjennom forskjellige ting. Men kan vi ikke være ekte da? Kan vi ikke være ekte mennesker? Ja, jeg er kristen. Ja da, jeg taler i tunger. Det gjør jeg. Men jeg gjør ikke det på skjermen.
Det mitt herlige kjærlighetsspråk som jeg har med Jesus. Ja, jeg taler med tunger. Ja da, det gjør jeg. Absolutt. Og jeg tyder også. Ja da, jeg har disse nådegavene. Jeg har det profetiske og alt dette greiene her. Alt dette som ånden gir. Men trenger jeg være en raring for det? Jeg trenger ikke å være en raring for det. Jeg kan bare være meg. Og så bryter jeg noen regler da i samfunnet. At, åh, kjære venner, hun er dere gærne, tungetalende, fanatiske, karismatiske Bertha som ber for folk og elsker Jesus. Ja, og så gjør det noe? Nei. Jeg faktisk ganske stolt av at jeg har tørt å ta noen valg og gå motstrøms. Jeg tenker, kan jeg provosere deg til å ta noen valg og gå motstrøms? Kan du liksom på en måte la deg riste ut av det normale, og være litt radikal, og gå ut av strømmen, og begynne å gjøre det som Bibelen sier? Ikke sant? Som jeg snakket om på en av de andre gangene, vi skal ikke tilbake til det normale, vi skal inn i Guds normale. I Guds normale så er det komme ditt rike, som i himmelen så på jorden. Hvordan er det Guds rike? Jo, der er det kjærlighet, der er det fred, der er det legedom, altså det finnes ikke sykdom, der ingenting. Kan vi begynne å gjøre det Jesus ba oss om, og bryte noen regler? Ja, men du kan ikke vitne for noen, du kan ikke ha meninger. Jo, kan du vel? Ja, det kan du vel. Se her, ja. Her er det noe som... Takk for herlig provosering, ja, kjære venner. Dere er noe snille med meg, da. Skikkelig snille med meg. Jeg må slutte. Å, kjære venner, det ble plutselig 45 minutter. Altså, når jeg tar av, vet du, og kjenner jeg blir provosert, så jeg kjenner liksom bare... Hvis Gud er for oss, og det er han, hvem kan da være imot oss? Og hvis Gud sier at ingenting er umulig, ja, hvordan kan vi være da og si at noe er umulig? Når Gud sier at han er med oss, alle dager, ja, hvorfor sier vi at nei, jeg kjenner ikke at Gud er? Kan vi begynne å ta Guds ord på alvor? Kan vi begynne å bevege oss som om det faktisk er sant, det vi påstår at det er sant? Og du som sitter og ser på, som tenkte, herligheten er for det gærent menneske jeg har fått inn i Facebooken min nå. Er jeg religiøs eller ikke? Nei, jeg håper inderlig jeg ikke er religiøs. Jeg har ikke lyst til å være religiøs. Jeg har lyst til å være en fanatisk etterfølger av Jesus Kristus og gjøre det han ber meg om. Og det å være en kristen handler ikke om å være i et bygg. Du blir ikke bil av å stå i en garasje. Det er ikke sånn det funker. Du blir ikke hest av å stå i en stall. Det handler om å ta imot Jesus som sin personlige frelser. Ikke bry deg om hva folk sier. Hva folk sier, hva har det med saken å gjøre? Hva har du gjort med Jesus? Det er det. Hva har du gjort med Jesus? Har du invitert Jesus inn i livet ditt? Har du invitert den inn i din hverdag? Inn i din, ikke bare sånn i kjerka på søndag. Er han legen din? Er han den? Ja. Hvis han virkelig er det, ja, da er det på tide å bli kjent med han. Og hvis du ikke har invitert Jesus inn i livet ditt, så er ikke det noe sånn, der, sånn voldsomme rituale greier med sånn innvielsesritual om at du skal drive og si tre Ave Maria eller noe sånt noe greier. Nei, det er veldig enkelt. Du snakker rett ifra levra, og så sier du til Jesus, Jesus, jeg vil at du skal komme inn i livet mitt, og så vil jeg bli kjent med deg, og så får du rødde opp i dette rotet du. Og det han gjør da, er ikke sånn, nei, det var feil bønn. Den bønnen der, den hører jeg ikke på. Nei, hvis du mener det med hele hjertet, at du ønsker det, gjett hva som skjer da. Jo, da står det i Bibelen at da skal både Fader, Sønn og Helligånd komme med sitt rike og flytte inn på innsida. Og så blir du kanskje litt radikal, og så blir du kanskje litt motstrøms, men kanskje det er på tide. Jeg orker ikke å være sånn mainstream. Det er så kjedelig. Det er mye bedre å gå motstrøms. Så hvis du ønsker å være radikal på riktig måte, kjærlighet og alt mulig er bare bånd, ærlig, radikal, så tenker jeg da har du latt deg provosere på riktig måte i dag. Ikke vet jeg om jeg kommer til å være like ivrig når vi møtes på onsdag. Jeg skal streame på onsdag klokka 10. Men akkurat i dag så kjente jeg dette her, det bare dro i meg. Jeg føler akkurat som den hellige ånd er på innsida, han vil ut.
Han vil ut og røre ved mennesker. Han inni deg som tror, hvis du har tatt imot Jesus Kristus, så den hellige ånd der på innsida, og han vil ut. Han vil berøre mennesker og forvandle menneskeliv ifra noe mørkt og dødt til noe kjempespennende. Så, Jesus, han vil gjerne ut. Han vil ut av kjerkebygget. Han vil ut av alle de båsene som vi har satt han inn i. Bli kjent med Jesus. Jesus Kristus, Messias, den salvede, han som døde på et kors på Golgata-høyden, han som de korsfesta, han som har tatt all vår synd, all vår skam, alle våre sykdommer, alt mulig. Han tok han på seg, og han utsletta skyldbrevet som ble skrivet imot oss med bud, står det. Og når han døde der sånn, så tok han med seg absolutt alt det her, og så skrota han alt. Og så var det det som det står i den mosaiske trosbekjennelsen. Han for ned i dødsrik. Og når han var nede i dødsriket, det der djevelen bor, nedi der. Og han tok ifra nøklene, og han tok ifra nøklene ned. Og han beseiret døden og dødsriket, og han sto opp igjen på den tredje dag. Og han sitter i dag ved Faderens høyre hånd, og han lever, og han så levende. Hvis du tror det, ja, så begynn å leve etter det. Åh, kjære tid. Ja, det var ikke lett det her, det var bare sånn, ja, mamma. Herlig. Amen, amen. Hvis du virkelig tror på det som står i Bibelen, begynn å leve etter det. La deg provosere. Provosere til å leve ut radikal kjærlighet. Og løfte mennesker opp ifra gjørma, i stedet for å dytte dem lenger ned. Vær mer like Jesus. Hvis ikke du vet hvordan den er, så må du finne det ut. Jesus, jeg ber for alle de som hører på. Jeg ber Jesus om at du skal bekrefte, hvis jeg hadde rett i noe som helst av det jeg har sagt i dag. Så ber jeg om at du skal dra dem inn i Bibelen, sånn at de virkelig blir kjent med deg, Jesus. Jeg ber om at de skal få lov å kjenne deg som den som virkelig kan forvandle absolutt alt. Takk, Jesus, for at du er vår lege. Du er den som er i stand til å løse lenker og bånd. Du er den som sprenger bommer av jern. Du er absolutt alt som Bibelen sier at du er. Og mest av alt så er du vår frelser, altså vår redningsmann. Og vår vei inn til Gud, til Faderen. Sånn at den dagen som vi pakker slippesken og reiser herifra, så kommer vi rett til himmelen og får lov å møte alle de som vi er så glad i, som har reist foran. Så takk, Jesus, at du er døra, og du er veien. Du er veien, du er sannheten, og du er livet. Hjelp oss, Herre, til å tro det, og til å handle på det. I Jesu navn. Amen. Og hvis du er der og vet hva amen, amen betyr, la det skje. Sant? Vi bruker så mye rare ord, men la det skje. Og du som har kommet inn litt senere innpå, hvis du synes dette her var veldig rart, så anbefaler jeg deg å høre fra Børjana når du har muligheten. Hvis du synes det var delbart, så del med folk. Kom gjerne med kommentarer. Kan du si kritikk, det kan du ta i inboxen, og så kan du ta alt som er positivt, det kan du ta her. Og så får vi se om du får noe svar etter hvert. Nå skal jeg bare legge på. Trykke på fullfør, og så, kjære vene, 50 minutter ble det. Tusen takk for at du fulgte med. Gud velsigne deg rikelig. Jeg skal se på kommentarene etterpå, når jeg har fullført her, og så kommer jeg til å svare dere underveis. Og så husk da at dere er høyt elsket av Jesus. Og det er det som betyr noe. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enebårne, for at hver den som tror på han, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Sånn er det. Det er sannheten. Amen. Vi ses neste gang. Ha det!